ferdig at fyrst ferdig at innskje öllun hitjarun og ferdig falskje annars et godt nødjar og et av herran ryglia signa 2014. Nu ferdig at halda fram vi tjøknegongtene av Johannesar evangelion og vi er kommet til 4. kapittel av hessen her evangelion. Men jeg halte at i det vi ferdig og jeg halte vi til hendingarna som standa og i hessen her kapitlen, så for jeg lykke nevne dette her at endamålet til Johannes vi at skriva det her evangeliet til å være først og fremst for at åpenbæra Kristus som god komnan og i holde. Til å si at god som gjørtes et menneske, og vi kunne si at han samstundes var god. Han var god, og han var et menneske. Han var sannur god, og han var et sagt menneske med han gikk her nere. Og i tog sambandet så velur Johannes, vi uiblåstere sjåvande fra høyleie andanon, nekra får hendingar ur løyve Jesar, for jeg viser okkur nå hentan her sannløykan at god, han var øysene god løy tei 33 årene men han øysene var et menneske. Og det var høvesendamalet til Johannes, da han skriver i dette her evangeliet. Jeg kan lykke minne av til likla versene, kunne vi kanskje kalla det, som stand i 20. kapitlet. Her Johannes skriver det her i vers 30 og 31, at «Øysene mong ånder tekjen, som ikke skrivet i hese bøk, gjør det Jesus, for i eion lærersvøyna søyna. Men hese skrivet, for at de skulle trykva at Jesus Kristus, Sonur Guds, og fire at hit vi at trykva skulle hava liv og i navnet hansara. Og jeg hadde lykke for å nevne at det aller sørste verset som stender i evangelien, her Johannes sier på hendamaten, han endar evangeliet ved å si, «Øysene mengt anna som Jesus har gjort, skulle til å skriva hvers for seg, halde jeg at atler høymeren har ikke rom av bøkene, og i ta høyde være skriva her. Det er et nok så kjølsamt vers, vi kommer etter til en av forsøttene vi var. Men det er enden av tjøkkengongene av hessen her evangelien. Men vi tar å se, og som vi har fremme nå 4 jul, eller i hest, at vi løser i 1. kapittel om etter at året som var god, og som samtidig som var tja gode, han gjørtes holdt, han kom her nyer, og gjørtes et menneske, han ble født, som vi også har minst nå, om jølene, som vi ferdig etter at han ble et født som var lydet baten inn i hendan heim, og kom under alle ter 4 treiter som et menneske hever her av folk. Og i øren kapitlet her løser vi om at det her brittløp i Kana, hver det stender at han, vi har sånn her tekjene, som han kallar det, åpenbæra i dård syna Jesus. Og i 3. kapitlet her løser vi om hendan her mannen, Nicodemus, og vi leser og tog at Jesus grøyer hun øyelig vel fra frelsevennen, men vi virkelig kan lese av ikke at han, og om han ble frelstor, det er sånn at ikke i tog kapitlen, men sånn, det er skilst av tog som han gjør det 18, men hetta var øyne fyrir at grøya fra Heson at han var kommet nyer til hettar av frelsa mennesker. Han grøyer hun så ometelig gjøtla fra tog 90 føyingene. Og da vi så kommer til 4. kapittel, som vi kommer til nå, så er det samme som hender her. Han hittar en kvinne ved en brunn, og avherslan, eller mishavningen, vi kan si at denteren, til ikke endelig av kvinnerne. Men det stender ikke bøgnløys om hun ble frelst. Høyest det er skilst av kapitlen at hun ble. Men avherslan er å hettar at Jesus Kristus grøyer fra hver han og derfor har vi også suttet i kapitlen. At han er god som er kommet og holdt det her nye for at frelsa mennesker. Hesen kapitlen, han viser okkur øysene gosse imiskon
människan Jesus møtte, og som han hjelpte, og som han frelste. Vi læser, som jeg nevnte, eller vi leser i 3. kapitlet om Nicodemus, han her hotvirta, lærta, ryka mannen, og i kanskje menneskers egen ikke skøfta i kjørst, han var som så, en lydaleise medover, en lærere i Israel, en hotvirta medover, og her i kapittel 4, her leser vi om en kvinne, som helst de fleste ikke vil ha via gjøre, helst kanskje mulig ble en kallet for et utskott i samfunnet, at du livsførsel som hon heier. Men her er Jesus ørvise enn ødel ånder. Menneskelige Karløyke, han sier ofte han heter at jeg elsker det, du erst, så lagt du elska, du som du erst, men goddomlige Karløyke sier, jeg elsker det, sema gos du erst, eller hva du har gjørst. Og således kunne vi fære i holdt vi hendet i 4. kapitlen, og så gos Jesus vær. Hesen kapitlen hever 4 vers, og nok lengre kapittel, og vi kunne bøyde den opp i 2. Det første og 24 versene, det er om hendingene vi sier kvinnene, til samversko kvinnene, og fra vers 34 til 4 her høyrer vi om en embetesmann, kongsens og sånn hans som ble grødder. Men og i det for er at tås om 4 helt av som kapitlen, og det er bøydet ikke oppe på handamaten, men det er første og 26 versene i det, og så tar jeg i resten av kapittel i neste viko. Og jeg skal lese 3 til første versene i kapitlen først, og her stender såleis. Ta i Herren nå fikk jeg vite at fariseerne hadde frakt at Jesus vann flere lærersvenner og døpte flere enn Johannes. Det var det ikke Jesus selv som døpte, men lærersvenner hans herre. Ta for han ur Judea og for atter til Galilea, så det stender ut om 3 første versen. Her leser vi så her at ta i Herren nå fikk jeg vite, og vi kan kanskje spørre hvordan fikk han hette av vite at fariseerne hadde frakt, som det stender. Jo, han kan ha frakt tøyendene fra omkron, at nå har fariseerne øysene frakt dette som hendte i 3. kapittel som vi skal komme til beina veien. Men hin hoksanen, hon hentan at Jesus, han visste alt fram an undan, og han visste øysene at nå for også komme, som han ikke måtte gjøre som pastor av i tøyføren som han var i. Han visste alt. Vi låser i kapittel 2, mot enden av kapitlen her, vers 25, at her stender så løs, at Jesus nyttes ikke at nekker skulle vittne om menneskene. Han visste selv hva menneskene var. Og jeg hadde for lykke til et annet vers og i samband med det her, det sender i Matteus, evangelium kapittel 9, og vers 4, at her, vi tar tidsbosser og sammenhengen, vi tar at Jesus nå sa hoksaner torra, sier han, hvor hoksa tid illt og gjørstund tikkara. Så vi sier til at evangelistene skriver om Jesus, så åpenberer det nemlig at jeg sier goddomlig og egenløykene tjåhånden, at han var en sann og god, men han også var et sagt menneske. Men det så stender det her at han visste, eller fikk av vite, at fariseerne hadde frakt, at det var lykkes som at her kom i midtelen lærersvennerne til Johannes og Jesus. Så leser vi, så viste jeg så aktor til det som stender i 3. kapitlet, og i hessen her, at vi vil ikke tog at Johannes stod ut i øyemørsen og døpte, og lærersvennerne til Jesus tar øysenferner at døypa, og tar koma så lærersvennerne til Johannes koma til Johannes og sier vi han som tog oss vittnesbord, nå døyper han, og alt kommer til hans herre. Det ser nesten ut som at fariseerne så seg som kvarske dom til Johannes, og alls ikke Jesus, så seg en mulighet for at på punkter av strøy som kunne komme, og i middel lærersvennerne til Johannes, eller Jesus, det så seg ut. Og det ser ut til at
Jesus, han ville ikke hava oneistrui i middelen hesar her lærersvennanar. Og det var også tog enda orsøk at han hei under endamal. Han ville ikke hava nakran samanbrest vi farserna hentan dagen, tog han hei under ting a gjera. Han hei et anna endamal, han hei et anna kall. Og det som vi leser om, at tog for han ur Judea som var her sore, og til Galilea som var her norr. Men så leser vi i 4. verset, at det stender så løs, og i 4. verset, det stått han måtte ta færa i Jøknon Samaria. Samaria la i middelen Judea her sore, og Galilea her norr. Og det stender i hessen her versen at han måtte færa i Jøknon Samaria, og det var ekkert naturligt å huksa, at om du skulle færa i Jøknon Israel, så måtte du færa ur Galilea, så måtte du Jøknon Samaria og opp til Judea. Men, vi rønt å være, var det altså ikke så løs at han måtte av landafrøylen årsøkon. Han kunne godt færa rundt om Samaria, og det var just det som jøder gjør det fyrir det aller meste. Og det kom av tog at det var en ometelig størst hætur i middelen samverjar, samariebygvar og jøder. Jeg har en avhørs årsøk som vi skulle ikke nevne om noe litt løt om. Men ta det som stender her at han måtte færa i Jøknon Samaria. Hva mest det jo? Så jo, det mest at det var en annen årsøk, at han måtte færa i Jøknon Samaria, og det var det at et menneske og en sal var her som hei bruk for i honom. Og det en ometelig underfull tenke at jeg var framme om Jesus, at han måtte færa, og hvordan det vi mer, og okkon som tryggvandi og kjenner vi nekrandi, og okkon hettar, at nu må jeg gjøre nekka for herran, jeg øye gjøre det, han byr meg om å gjøre det, og så må jeg færa. Det kan også være en tale til okkon. Men så leser vi vers 5 og 6, at så kom han til en boy, så kom han til boy i Samaria, som Sikar, stått fra Gjerastitjonen, og Jakob gav Josef sine sønnen. Her var brunner Jakobs, Jesus, som var mauer av feriene, sett nå her ved brunnen, det var satta tøyman. At her var en ekvelig søvelig hending som Johannes nevner her, som for holdt etter en 2000 år etter tøyna til Fyrste Mosebok, og til Jakob og Josef, kan vi lese, og jeg skal ikke komme sånn inn på det, men i Fyrste Mosebok kapittel 3, hvor her leser vi om det at Jakob kjøpte Gjerastitje, og i kapittel 8 leser vi om det at han gav Josef hadde Gjerastitje, og Josef ble sånn griven her, da bøyene kom hjem ur Egyptalandet, og det var et ekkert søvelig sted, og her var så her brunneren som Jakob hei gjørst eller bygd, og som han hei givet følgen her. Så leser vi det her, og i hessen her versen her, i satta versen om Jesus, og det sender som lykkes som en innskåten setninger, at Jesus, som var mauer av feriene, sett nå her ved brunnen. Det omettelig hovedkjende å lese om Jesus Kristus, at han var mauer. Vi leser om i første verset som langt har nevnt, i evangelium om året som gjørtes holdt, og han var et menneske som kom her nyer, han gjør det som menneske just som han ble svenker, han ble tystor, han kjente pyno, han kjente sorg, han hei tørv å sova, og så framvegis. Han var et menneske just som og vi leser om det i Hebreerbrevnen at han var frøst av i ødlun av samme hatt som vid, tog utan synd. Og vi leser også til at han hever samkjenslo vi veigløykon okkara. Og i øren Korintbrevet, her leser vi det her at han fyrir okkara skuld gjørdes fatjakor, ta han var røykor. Og nå sitter han her, hessen her, Jesus,
jöten ur Nazaret, träsmyren ur Nazaret, som människor sjåan, og han var med av feriene, og dette var omsatta tøyman, leser vi det også i hæsson versen. Når var det? Jo, det var høytas av det og middagen, ta var Jesus kommen her, og så leser vi det vers 1, at ta kom kvinna ur Samaria etter vattnet. Jesus sier vi henne, gjemmer at drekka. Hetta som hendte her, det var pura avhuksande og avvanligt å komme etter vattnet til tøyene, om vi skal høytas og tøyene. Det ødle ånder lukka som lov still, ta kommer henta kvinnan ut, og så kunne vi spyrja, hvordan ber det til at hun gjør det til? Jo, vi får søtja til at hun hei et liv som hun kanskje skammeist iver, og hun ville ikke komme i samband vi åndek mennesker, og kom så ut til hentan her brunnen, så la henne 2 kilometer utanfor Sikar, og det var kanskje aller helst ikke nøye tjån i affære ut til hentan brunnen, tog at vatten var ikke ivast og nekve nærre oppa enn og i hesson brunnen. Men hentan dagen kommer så hentan kvinnan ut til hentan her av øyne til ære i årsøk, og til ekla huksande at det var tog at hun ville ikke komme i kontakt med åndek folk. Men vi kunne spyrja, var dette en røyn tilvild at Jesus hentan dagen kom omsatta tøyman og sette seg just her, og hentan kvinnan kom ut ur Sikar, just da han sier at her, nei, sannelig. Det var ikke tilvild. Hetta var lagt til rattes helt fra evenløygan av at Jesus skulle komme til hesa kvinna som han visste, tog han visste alt, hei tørv av honom, og som øysene hei en langsel etter å komme bort ur tog løyve som hon hei liva. Og tog det at han sjálvur som øysene var pure avhuksande, byrja å tåsa vi hesa syndafutle kvinnerna. Og han sa etter hvordan han byrjar at tåsa vi henne. Han byrjar ikke å si vi henne at høyast til at han vel visste hvor hun var. Han kunde kanskje ha sagt, kvinna, hvor livet du et liv som du lever? Hvor vender du deg bort fra en så ringon syndafutle livet? Nå sannelig han byrjar henne helt ærastane. Han sier vi henne, og viser hennes syntørv, vil jeg sige, gjør meg å drekke. Som jeg nevnte, så var det helt avhuksande at en jøte taler vi en samverja. Det var helt avhuksande at en medver taler vi en kvinne, således var det ta. Og det var liksom en avskriva lov til jøten, og særlig farserene hadde gjort lovene nekst strengere enn der annars var i Mauselov, og hadde sett alle mulige regler opp, og her var hentan her at menn tar tås av ikke allmänt vi kvinner, og som vi var så strenger av hessen økene at en rabbi eller en morsdare som Jesus også ble kattlet over, han har ikke løyve til enta at tås av vi sånne egne kone, eller døtter, eller syster, allmänt med en ånd og sjå. Så dette var ometteliga avhuksande til som Jesus gjør det, og således Jesus. Han helt arbeidse enn mennesker, enn vid ødel ånder. Så kommer vers 8, lykkes man lydel innskåten setninger, hver det sender at to lærersveinar hansara var farne av sted innom byen å kjøpe mat. Og heter øysene merkesverst, at også om, Jesus kommet til en samverskan by, inne i Samaria, hver det var størst hætur i middelen jøder og samverjar, og han sendte der inn og i hentan byen å kjøpe mat, eller tar færre. Og jeg vet ikke om Jesus har bidrar færre, tar han mangler mat, tar seg ut der, og tar han kanskje sagt til Jesus, hva skal Jesus? Nå får vi inn i byen her, at kjøpe mat. Og det var øysene ekla merskesverst. Ja, en ta omtrana verst, at han skulle gjøre til han. Årsaker av sånne klandren, eller hætren, faktisk, som var i middelen hesa parstene her. Det forteller dere øysen til at hese lærersvenner, som ikke hadde vært så øyla lange sammen med Jesus, helst holdt stått av tog var langt og livner brøtter menn vi å være sammen med Jesus. Og tar for å
inn i hentan her futsinda bojen, kunne vi sia, henta dagen, at kjepa mat. Men så det vi kom til søvna ute vid brunnen, og vi leser 19. verset, at ta seg hinn samverska kvinnan vi han. Gå spela til at du som jøde blir med samverska kvinno om nekka drekka, og så stendur en fragrøying vi endan av versen, to jødar koma ikkje saman vi samverjar. Hetta omedelig underfullt vers, som vi får nekvan lærdom på sju. Lad meg nevna tvei ting. Ta fyrra til dette her at kvinnan sier vi han. Hon reagerar på henta matan i fyrjonen, da han vender seg til henne og sier gjemmer å drekka. Hon blir helt offeren av oss nere, og kanskje enda øytafot, og atla møvelige rymer, men hon teker med i seg, så kunne vi huksa, og hon sier vi han, hva spiller det til? At du som jøde, vi med samverska kvinno om nekka å drekka. Og så høyrer vi det her, tog at jødar kommer ikke saman vi samverjar. Hva det som stender her? Hold stått, for jeg nevner om søvnene 18 her, så det her, at en 100-130 år fram og undan, kom kongren i Assyria inn i Israel, og han flytte alt folket i det norra rujtjen, som var Israels rujtje, bostor. Men her blir vi sånn at det nøkker etter, og jeg skal lukka lese 2 vers, det er 17 kongabok, kapittel 16, og til 4 vers jeg skal lese til 7 vers, her det sender at 19. året i Hosea satt vi styre, til kongren i Assyria Samaria, han tok Samaria, flytte Israel bostor til Assyria, og lette bosetas i Hala vi Habor, og Onna i Gåsan og i Bojon Media. Nekvar 1000 kilometer bostor. Her får han vi ötlen som falskjen i Israel, men vi tar skilste øysene at nok som jeg blir etter som nok så naturligt vi er. Og så leser vi i samme kapittel og i vers 24 at så igjen lett kongren i Assyria folk komme ur Babel, Kota, Avva, Hamat og Sefarvajim, og bosettes i byen Samaria, og i stedet for Israelsmenn, til tog Samaria og bosettes i byen. Så skiller man fra skriftene og fra søvnene at de blir blanda folk, disse samverjar, og de giftes ved hver øron, og de begynte at tilbye ærer godar, og så framveges. Og 17. og i år 404 Kristus, ta i falske som eisen var flott bort ut i Sundararujtjen og Jodarujtjen kom heimater, ta for til jo at bygja muren opp, og de var helt ærvise, de hadde ikke blandet seg i falske som var i landen, og her kjenner vi søvn om Nehemias og Esra som kom heim, og da begynte at bygja muren opp, og så kom folk her norr fra samverjon, vi øyne som sandballagt og 8, og ville lykka som og begynte jeg klantrast vid deg, og rønte at gjøre alt mulig for at jeg skulle ikke bygge av muren, til en lang sjøva som ikke annars skal komme inn på. Og Nehemias ville ikke ha vitt å gjøre, og hadde hært det ble bare verre og verre, og det var det som var, og det var en øyelt agg, som var i middelen, og som var arva og nyre tjøkken tøyene, helt fram til hentan dagen, ta og Jesus sitter og viser samversk og kvinnene vid brunnen. Vi skulle fære videre i søvn og lese av 20. vers, her da sender det her, og møter det underfotla i vers 20, Jesus være i henne, hei to kjent gav og gods, og visste to hver han som sier vitte gjør mer å drekka, så hei to bi han, og han hei givet her livande vatten. Det så omedelig underfullt å huske om det her, at Jesus skriver, eller Jesus sier ikke minne en tverrfyrner om hettar, at han djevor. Først kallar han seg sjølvan gava gods, hei to kjent gava gods. Så hei to bi han, og han hei givet her vatten. Hette Jesus. Han hin djevande frelsaren, som ikke djeva menneskjon et evig. Og hei to kjent gava gods. Hva løser vi i Johannes 3,16, som aller fleste do åttanet, tog så elska i god heimen, at han gav sånn sin
hin øynbarna, her nere av hjørna for jeg dødja for okkom. Og dette det som Jesus nå byrjar at åpenbæra fyrir disse kvinnene som annars ikke skilte frelsebåskapen på en veien, og tog måtte han grøyene øyla gjøtla fråsen her, og til viser okken en Jesus som var øyliga vi kunne kanskje se det og på tamma at han var øyla nærlagtor til at det kom til etter at fortelja mennesken om Jesus eller om frelsene, om seg sjølvan og om det frelse som han var kommet vid. Men her er det at han viser henne at jeg har nekka bjør til her. Ok, nå har jeg bygget til om at gjøre meg drekka, gjøre meg vatten og til noen spurning til min. Jeg kan gjøre til her en gav, og nå er det han som kan gjøre henne. Men hun skiljer det ikke. Så vi leser vers 11, kvinnan sier vi han, Herre, du har jo ikke at dreia opp vatten vi, og brunneren er djupor. Hvem hever du ta hitt livande vattnet? Og vi så ikke til at kvinnan, hun ble vi at hoksa menneskelige. Hun sa bare, hentan brunnen, den gamla brunnen som de hadde vært glad for, og hun visste ikke at framfor stod hin evige kjeltan som kunne gjøre henne et evigt liv. Og hun heldt fram og sier vi Jesus, man stod være større enn Jakob, i vers 12. Man stod være større enn Jakob, feir okkara, som er givet okkom brunnen, og sjølvor drutje ur honom. Han og siner hansara, og kreatur hansara, og vers 13 sier Jesus feir i henne, kvørt han og drekker av hesom vattnet, skal tista atter. Og hon fer også om Jakob, som de så opp til, som er givet om hentet brunnen. Han er sjølvor drutje ur sånn her brunnen, og til vattnet var godt. Hva var det her vattnet Jesus tog seg om, som var bedre enn til vattnet, som var i hesom brunnen? Hun skilte ikke til andalige lodenar, at det var ikke dette her menneskelige føyene, ta menneskelige og nøktene som hun kunne få, som han tog seg om. Han tog seg om tar evige lotner, og han rønte av grøyende fra det så vel som han kunne, og han tog det lykka som sti for sti, så at hun kunne komme til asanen av hver han var, og hvert hon var. Hvert han og drekker av hesom vattnet skal tista atter, stender vers 13. Og til skilte kvinnan i øtlom føren, hon visste til at hun måtte komme atter og atter kvante, eller annen kvante, eller annen fra viken, eller hva det var, utlendan her i brunnen, og måtte få vatten for at hun kunne slutja sin tosta. Men således er det øysen i antallet tala. Hjertans toste vil omkant og sløkter om Jesus vi frelsesøyne ikke slipper fram i at og i løyve okkara. Lagt det mest at her stendte Hesebæ i årene, kvør tann. Hver stod det i øysene? Jo, det stod i øysene i Johannes 3:16. Tog så elsker i godheimen at han gav sånn sin øynbæra borna, for at hver tann og tror han ikke skal fortepast, men heva evet liv. Og her sier Jesus, hver tann og drekker av hesom vattnet, han skal tista atter. Og han forteller henne hettar at hvert han øynas i øyn, som ikke kommer å kjenne Jesus som sin personlige frelsere, han kommer å tista, og han kommer å tista og i atler æver. Og han får ikke et ævet liv. Det er det som Jesus i verleggen sier henne. Jeg kommer ihåg om vers som stand i Gamla testamentet om at det er god, og ofte han kallar eller fløyre ferner, den her kjeltan, etter dette livande vattnet. Jeg kan lukka teka 2 vers som stand i Jeremias. Her stender i Jeremias 2, og vers 13, at det er tog tvinnande ønt til folk mot gjørst, mer kjeldene vi hinno livande vattnet, vendet til bætje, og gravusar brunnar vi sprunkon som ikkje halda vattnet. Og i Jeremias 16, vers 13, her leser vi dette her, stendt så løs, sjåvan tar ikke ida på sjur sammenhengen, og skal ikke ta som til som stendt Jeremias, men Jeremias taler til Israels folk, eller god taler til Israels folk, og jøkken Jeremias, og i kapittel 16, vers 13, sier han, Herre, til vevn Israels, öll og venta ter bætje, skulle være til skammar, tei vidja fra ter, skulle være lyk skrift i sandnum. Så stendt det her, tei hava vent ser fra herranon, kjeldene vi hinno livande
vattnet. Jeg tror jeg til at Jeremias taler ved god om dette her. Og dette er den tomløyden som menneska ui utan Jesus Kristus. Vi leser til dømes til praktikerne det her, praktikerne byrjar til bøkene vi sier fafongta, alt er fafongt. Og han talar om dette som under sølene, som ikke kan nøkta et menneske på nekra som helst mata, selv om man øyer atlan rykdom i hesen heime. Vi så det øysene og tog som frammanfyrer og i hesen evangelien kapittel 2 om Brytlaby Kana, hver vøyne var oppe og knapplega så var alt tomløyge. Vi leser øysene om det, vi tog kloka Nikodemus i 3 kapitlet, her han ikke skilte frelsevegen, her han var så lærdur, og ikke skilte til at han måtte få seg nødjon, men han kom til ansannen avdøy. Og så er det øysene vi hese kvinnene. Så er det Jesus, sier vi gjerne. Men han, og i drekker av vattnen, og i djev i hånden, skal ikke tista, og i atlar æver. Når i vattnet og i djev i hånden, skal være ui hånden kjelta av vattnet, som springer opp til evet lov. Det er et kjent vers, som ofta verer endurgivet og som en veløying til frelse og veien. Og vi leser dette her ometelig underfotelig etter her om den djevande frelseren som kommer nyer for å djeva lyset av Golgata krosset. Tann og drekker av vattnet og i djev i hånden skal ikke disse etter, nei vattnet og i djev i hånden tverfer, djev. Og tverferne stender øsne om hitt evige løyve, skal ikke tista og i atlar æver som springer opp til evet løyv. Så hette er evangeliet. God gav sin son her nyer for jeg dødja for okkon, og han gjever okkon evet løyv. Men hvis vi ikke vera ui hånden, da sender her, når vattnet ui gjev i hånden skal vera ui hånden, kjelta av vattnet som springer opp til evet løyv. Det er merker, at så kjøtt og en drekker av vattnet og det er frelsan av nage, som Jesus gjør, han verur ui hånden, eller det vattnet verur ui hånden, til evige tøyer. Det verur et evigt liv. Det er som en kjelta som atlatene springer opp, som ångkandig gjevst, og hver kommer vattnet fra, så er det liven og til øynene kvarjon, som vil se sine sint, og tidlig med Jesus. Da er det lykka som til at kvinnan byrjar at få en langsel etter du i sanna vatten. I øtlen føren sier hun etter, hun skilte framvis ikke frelse veien, men hun sier vers 15, kvinnan sier vi han, Herre, gjør meg hetta vatten, så jeg tyste ikke og kan slippe fra å komme hier etter vattnet. Nå, hun skilte framvis ikke frelse veien, og det kan kanskje tidses okkon som at hon heldur til at Jesus lykka som bjauer henne og sle av gantadrykkje som sjønne kunne være øyla godt til henne haft døylda være heima ved husangsane og finne det her etter vattnet så den ikke pjøs å komme utlandet her brunnen som sin sier i som versen. Ta er det at Jesus pura venter samtalene og sier i 16. verset, han sier vi henne, færre sted, og råpa mantøyn, og kom så hier. Han sverer ikke på spurningene her, eller til innskje som hon hever, men fyr til noe helt annet. Hva er det Jesus gjør her? Han sier vi henne, færre sted, og råpa mantøyn, og kom så hier. Hva gjør man knapt ved hese spurningene, og hese ventene og i samrøvene? Jo, tøyen var kommet til tja Jesus seta hesa kvinna andlit til andlits vi syndiga liv hennara. Åren henta kvinnan kunde være frelst, måtte hun sutja se som en syndare og gjotta sina synd. Hun måtte komme til asannan av sina synd. Ein og ikkje ser seg som en syndare hever heller ikkje bruk fyrir frelso. Det nyttar ikke at vi ikke sutja til at vi har bruk for hjelp og råp om hjelp, ta vi og nei, og kanskje ikke vilja gjøre til.
Vi leser i skriftene, Rombraun kapitel 3, at öll hava synda, og tøymans fattast storgods. Men tøy verre, öll vilja ikkje vigenga søyna synd, og koma til hansara, og en øynaste, som kan bjarga øynen og hver menneske. Hvordan det vi til her som høyrer det? Vil du komme til Jesus, og sutja til at du har bruk for hansara frelse, til spurningren? Men ta Jesus og spyr, eller sier dette vi igjen, for å råpa manntoen, ta det hon i 16. verset sverar, og vi kan teka 16 og 18, kvinnan sverar jeg har vi unga mann. Jesus sier vi igjen, vel måst du sige, jeg har vi unga mann. Du vil ha 5 menn, og han og to hever nu, ikkje mevertøyen. Her sier du satt. Kvinnan røyner seg lykka som ser det ut til at kommer vi en sånn halvånd sannløyka og røyner av fjalla sinna sint og vi sier, jeg har vi unga mann. Men Jesus avduka i henne og hennes sint. Og hva var det? Tog han vær, ta og framvis god, som veit alt, som visste alt om hesa kvinnerna. Hon kunde ikke krekva for honom. Og så leser det vi okko menneskjon, som stand her, 1000 lustar, ikke mennesker gjørende, kan krekva neka for Jesus. Han veit alt om okkon, han veit hver vi han kjenner okkara langsel, han veit om vi ikke er koma til hansara. Og gjør vi det, så skulle vi sutja, så han skjøter. Så kommer han til brunnen, og han møter der, lykka som han møtte kvinnen i hendet dagen. Ta det kvinnan, sier vi han, Herre, jeg så ikke at du er profeter. Og her så ikke vi til at kvinnan, lykka som kommer vi øynere jottan, hon jottar, og Jesus sa inn i henne hjärsta. Men korsene vil jo halda framvis fast vid sina egnu gøsko. Hon har ikke enn finnes egin oppfyrir hver Jesus og i verløygan vær, hesen her som stendur, eller sitter her i brunnen, og hon heldig det å være, ja, han må være profeter, han vet alt det her, en ombudsmer av gods, en talsmer av gods. Og ta det liksom hon sjálv røyner å vente samrøvene og sier vi Jesus, fedrar okkara hava tilby og hesum fjallet, vers 20, fedrar okkara hava tilby og hesum fjallet, og tid sier at Jerusalem stegi her tilby og vera. Hon börjar skilja att Jesus tåsar om onkur religiös eller atronarlig ting. Han tåsar andaligt och hon lyckas som ösne börjar att tåsa andaligt och börjar om att tillbya. Och hon säger, fedrar okkara hava tillby av heson fjallet. Och det var så att här var fjall, point vi, som att Garizim fjallet, hver samverjar hadde byggt et tempel som tar så for å tilbe og ut, tar vil du ikke fære og sluppe heller ikke kanskje til Jerusalem å tilbe. Og så tar han tilbe her, og dette var lukket som det som hun sier ved Jesus. Jesus, ja, jeg skiljer hva du mener, jeg må fære tilbe. Ja, men vi pleier tilbe her som fjallet, skal gjøre det her, eller skal fære til Jerusalem, vil du løye meg fære til Jerusalem, til tempelet her, som øyer å være tilby ui, men Jesus sier vi igjen, vet hva, til ikke hæse tingene i tås om, og han sier så vi igjen, vers 21. Trygg mer kvinna. Tann tog kjemur, ta i ta kvarste skal være og hesum fjallet et Jerusalem til tilby av feiren. La oss lese vers 22-24 eisne. Kara senter, tid tilby av ta og tid ikke kjenna, vi tilby av ta og vi kjenna, tog frelsan kjemur fra jødnum, men tann tog kjemur, og nu, ta i hinner sånn og tilbyarar, skulle tilbya feiren og i ant og sannlega, tog til slukar tilbyarar feiren vil heva. God ante, og de som tilbya han, må tilbya han i anta og sannlega. Vers 22, tid tilbya til og tid ikke kjenne oss fra veis. Spurningeren kan være til tøynemoen, hva tilbya vi? Og det ikke lykka med mykje hvert vi tilbya. Jesus ønsker at vi skulle tilbya han, og det kunne vi gjøre, ikke en fjallet i Jerusalem, eller en øron, heller ikke noen fjallet i Farion, eller hva det skal være. Nei,
det som det snur seg om, og det som han sier her til det, at vi må tilbya og i anda og sannløyga. Hva er merker det? Det er merker at vi må komme og kjenne Jesus som okra frelsere, få hans anda inn i liv okra, og komme til sannløygan, i veveren sannløygen og livet. Ta vi til komme til det, ta det vi kunne fra tilbya Herren, og i anda og sannløyga, og hans endar, det her pekte i vers 24 vil jeg si, at god ande, og de som tilbya han, må tilbya og i anda og sannløyga. Og dette bådskaperen som at det det som vi må gjøre. Vi må komme til Jesus. Det ikke nekka han byr okkon, men han byr okkon komme til søyn og letja okra synd vi hans føtter, og han vil tids der av krossen av Golgata, og vil innskjera fire djev okkon okra synd, og det gjør det en øysen vi hesa kvinnen enda dagen. Men hun skilte det framvis ikke, og vi enda noen av hesen her bibeltøymannen, så skal jeg nevne dette sørste her, vers 25 og 26. Kvinnan sier vi han, jeg vet at Messias kjemur, han som kallas Kristus. Da han kjemur, skal han kunngjøre okkon alt. Jesus vera i henne, det jeg, han som talar vidt. Vers 26, her som vi enda i det. Vers 25, det kjennes som at hon hever en langsel etter Messias. Hon visste om han fra Gamla testamentet. Messias, som Øysen sier her, som var pura rett, som kallas Kristus, hin salvaje, da han kjemur, ta for han kunngjør okken alt. Og hon gledde seg til løtene at Messias skulle komme. Hon har finnet henne langselen, kanskje mer og mer av hessen her profeten som hon helt av vera, men han taler i vena. Ta det Jesus sier dette, og møter det underfotla. Ja, men til jeg Messias, jeg stande bort her, jeg talar vitte. Så jeg sendte det fra Malon, til han som talar vitte, det omsett ut de fleste omsetningen, men rundt over det som stender her til jeg talar vitte. Og dette kjenner vi så vel fra skriftene, og som ber fra Gamla testamentet og Nya testamentet. Jeg han sier god vi Moses, det han kallar i han, og han sier, så skal du si av Israelsmenn, jeg hever sendt meg til tikkara. God kallar seg og her i Johannes evangelion, her sier Jesus da atter og atter, flere, for jeg kan lukka nevna det, noen av de ting som han sier, breilufsens, ljøshamsens, dittnar, hin gaue hire, i opprørsenen og løyve, veveren, sannløygen og løyve, hitt sanna vintreie. Og til som stand i her, sier han ved kvinna, gav kvinna, kom til moen, takk imot mer til det som Jesus sier ved henne, bønt her, og så kunne vi også enda i det og si, Jesus bønt her. Han også bønt her som du erst. Om du hever henne langselen etter å komme å kjenne Jesus som du frelsere. Han kallar av det, og han ønsker at du skal komme til hans. Vi skulle be. Gå feir, vi takkar deg for hessa kvinner som vi kunne lese om i Johannes evangelion, som hei henne langselen, fikk henne langselen etter å komme å kjenne til, og vi vet at hun kommer å kjenne til. Herre, vi takkar deg for at du så løy som du erst, og teker med deg ødlentøymen som kommer til tøyen. Ta prøys og takkar deg for det. Vi legger oss tøyne hentur og ber at de må sikna kun einstakken som gjør hørst i det, sikna land og folk. Vi takkar deg for alt. I Jesu navn. Amen. Så ferdig øysene i det at enda vi at synsja en sang, som jeg har gjort til henne ferien her, og jeg husker om kanskje at synsja en sang som nevner om hessa kvinnerne. Det en sang som stender i sangbøkene Gudsfolks, og det første verset, det 4 hendingar som standa, det 4 vers, det 4 hendingar som standa i hessen her sangenon ur Biblene, og det første verset om hessa kvinna. Her ved Jakobs brunn hinde kvinnan fikk at høyra til, og så det også en trutjer hendingar, ein om gentina i Namans huset, ein om en blåsjuka kvinna som Jesus grøtte, og den sørste om ur Apostelsøen kapittel 8 om en etiopera som satt og leste skriftene, og Filip kom til hans herre, og han ble frelstor. Det en sangren om, og jeg skal regne å synge han i det.
Her vi Jakobs brunn hinde, kvinnan fikk at høyra til, som gav henne ljus og sjøen hina fyr. Og tann sval som byrar bær, fikk sin tostas løktan her, vid ta kjeldo som var åpna hina fyr. Og tann kjelda som var åpna hina fyr, en vi kraft og hals og syne flytor her, som ölder heva runne, mångsal her hever funne, løyve ut og kjeld og åpna hina fyr. Gentan tann som fenga vær, seie Herra synon her, fra dem som og gå og vøtnon hina fyr. Og her rønsanna man fann, fra spiptalskone ta han, troe at jeg som og kjeld og hina fyr. Og hin kvinna blåsjuk hon til vår Herra Jesus kom, nam vi seimen av slavon hina fyr. Ui tui trångt som hon vær stødd, hon av nødjon ta vær fødd. Ui tui kjeldo som vær åpna hina fyr. Og tann kjelda som vær åpna hina fyr, en vi kraft og hals og syne flytor her, som ölder heva runne, mångsal her hever funne, løyve ut og kjeld og åpna hina fyr. Og hin eti oppare sæt og læs i skriftene, ja han troe og vær døptur hina fyr. Ta ui Filip og skapær, ta kjeldona som vær, åpna møte synd og smitt og hina fyr. Og tann kjelda som vær åpna hina fyr, en vi kraft og hals og syne flytor her, som ölder heva runne, mångsal her hever funne, løyve ut og kjeld og åpna hina fyr.